Det där kändes mer soft ut än jag gör här. Här sticker det. Hvor slo du deg selv? Jeg får kjenne. Det var ikke... Au! Grind on me! Hei, folkens, og god morgen. Nå er det endelig på tide å ta den her. Så nå har jeg funnet fram grønnsåp på vann, og i lunka vann, liksom, og kremen min. Så nå, jeg vet ikke om dere ser det så godt, men hele dritten har blitt smudsa. Og det var så jævlig irriterende i går når jeg skulle legge meg, for det var sånn, au! For det var sånn, jeg skulle bare bevege meg litt, så var det sånn. Det bråkte så jævlig. Så nå er jeg bare jævlig gira på å få av den dritten her. Det var deilig. Nå ser man litt bedre hvor smudsa ekkel den har blitt. Jeg kommer til å føle meg helt sånn lam igjen nå. At jeg ikke tør å komme borti og sånn. Og det her skal jeg tydeligvis gjøre en gang om dagen da. Oi, det var mye blikk. Altså, nå har jo ikke jeg lagt ut vloggen enda fra tatueringen. Men jeg glemte jo å fortelle dere i den vloggen. Det burde jeg ha gjort, fordi det var tatueringsvlogg, men jeg burde ha fortalt dere i den vloggen hvorfor jeg tok den tatueringen her, og hva den betyr. Fordi jeg er veldig sånn at tatueringer jeg tar skal bety noe. Og som jeg sa i går, tror jeg, så har jeg ville tatt den tatueringen her siden 2014, så jeg vet at den er riktig for meg. Og det er noen ganger jeg tenker sånn, shit, burde jeg virkelig ta den? Men så ser jeg bare på den og bare, yes, det der vil jeg ta. Og grunnen til at jeg tok den, det var det at meningen bak tatueringen er, hvis man ser, det er jo en blekksprut. Og den blekkspruten har en hjelm. Noe den ikke trenger, fordi blekkspruter kan puste under vann. Så konseptet er, jeg kan prøve å si det litt sånn. Så konseptet er at, selv om vi på en måte er født mennesker og bla bla bla, så er ikke jeg på denne jorda fordi jeg skal ha et A4-liv, jeg skal ha 8-4 jobb, jeg skal gå og være en saueflokk. Jeg vil ta den, jeg tok den tatueringen her for å på en måte ha det budskapet om at uansett hva du har createt til, så gjør det du vil, gå den retningen du vil, gjør det du synes er gøy. Ikke ha en kontorjobb, liksom. Altså, hvis du vil ha en kontorjobb, så har du absolutt en kontorjobb. Så som jeg, som for eksempel har valgt YouTube, jeg har ADHD, jeg er rar. Jeg trives med det. Og folk blir helt sånn, hallo, du må ha en sikker jobb, du må bla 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 bla. Nei. Selv om det er det vi har lært at vi skal gjøre, så er ikke det, det er ikke sånn jeg vil leve livet mitt, på en måte, hvis du forstår hva jeg mener. Så det er liksom det som er meningen bak tatueringen, og jeg synes at det er et dritkult budskap. Noe jeg absolutt står for. Men i dag, det er fremdeles litt uvisst hva jeg skal gjøre i dag. Men jeg tenker at det første jeg skal gjøre er å sette meg og redigere vloggen sånn at den kommer ut så fort som mulig. Jeg vil at jeg skal se tatueringen min. ja, dere har jo sett den, men... For den har jo kommet ut. Det jeg mener med det, det er mange som har spurt, hva er det du mener med det egentlig? Det jeg mener med det når jeg sier det at dere har allerede sett den, er fordi jeg vet at denne vloggen her kommer ut etter den vloggen. Altså etter tatueringsvloggen, fordi det her er jo dagen etterpå. Derfor så sier jeg at jeg skal redigere på den videoen, men den har dere jo allerede sett, så... en dusj, for det blir changing plans. Jeg skal på byen i dag også. Jeg vet det er mange av dere som har reagert på at jeg drar mye på byen, men jeg er 24 år, og da kan jeg gjøre det. Jeg skal få lyd på byen nå, straks, men først skal jeg dusje, og så tenkte jeg at jeg skulle ta i den her hårkuren, denne her, fordi jeg skulle jo egentlig det for lenge siden, men jeg glemmer det jo hver gang jeg dusjer, at jeg skal vise denne her, men det her var jo den som jeg fikk på Hendrix her. Så da tenker jeg at jeg skal liksom vise dere, eller jeg får ikke vise dere, altså det eneste jeg får gjort er at jeg skal ta halve tuben, fordi det er en tube på to ganger. Så skal jeg ta halve tuben, og så tar jeg det i håret mitt. Og så
Skal jeg la det virke i 10 minutter. Ta-da! Ferdig. Nå har jeg hårkulen i her. Det pleier jeg alltid å ha når jeg skal ut, så har jeg alltid hårkulen i et håndkle mens jeg står og fikser meg. Så nå så skal jeg sette på litt musikk fra min kjære Music Angel her, som jeg fikk av søte, søte Synne. Og så skal jeg danse litt, og så skal jeg sminke meg litt, og så skal jeg smøre tattisen. Men det her er i hvert fall outfitet mitt. Jeg skal også ha en sånn rød liten cardigan sånn med meg, sånn tilfelle det blir kaldt. Yes! Sånn, peeps, da er sminken min ferdig. Jeg tenkte jeg skulle vise dere det på kamera, sånn at dere ser det ordentlig. Jeg ble relativt fornøyd, altså. Bare se bort ifra at øynene mine er dritrøde. Fordi jeg fikk lilla sjampo inni øynene, og da gjorde det litt vondt. Og så er jeg veldig sånn, ja, jeg er flink på overline da, for å si det sånn. Men jeg kjørte litt tynnere bryn enn det jeg pleier å gjøre. Og synes at det gikk egentlig ganske greit. What you guys think? Nå så må jeg dra, fordi klokka er sånn, oi, ikke helt vant med den nye kamera. Klokka er jo sånn halv, cirka, så jeg er nødt til å løpe egentlig. Men yes, heng med! Nå har Ole fått meg under verdens trangeste heis, så jeg har følt spasmer av denne heisen her. Jeg sto sånn 6 stykker av denne heisen i denne ene vloggen min, når jeg var på juleverste. Åh, fy faen. Åh, fingeren min døtte. Yes, vi endelig fremme. Ja, det tok ikke sånn en tid. Kom oss ut, vi må ut, fy faen. Jeg skjønner ikke, det er for at sånne ting ikke åpner seg, fy faen. Markus skulle jo også komme, men så ringer han, og så sier han faen, hvor er det man skal gå nå? Nå går jeg ved noen sånne der togspor. Og det går ikke an å komme over dem, for det er sånne der gjærer i veien. Jeg bare, men faen, du skal jo ikke borte noen togspor. Jo, ifølge Google Maps. Ja, men fuck Google Maps da, for faen. Du skal ikke over noen togspor. Så nå er vi ute og lete etter han. Så det kan jo bli jævlig spennende å se hvor han faen har gått han. Ja, da får vi se om vi finner han da. Vil jeg ha fått Markus? Hei! Jævla dust! Jeg har ikke redningssans! Det var liksom en kjempesvær undergang, og han gikk over togsebordet liksom. Beklager for at jeg ikke filmer noe inne på festen, men det er fordi at jeg kjenner ingen som er der, så jeg føler ikke for å bare hallo, jeg driver ikke mulig å være med! Den er dritliten inni, bare vent og se. Jeg hater heis, det er det verste jeg vet, nå kan du ta opp døra. Se hvor liten den er. Å fy faen! Og jeg har også heiskrekk som faen, liksom. Hvis jeg ikke løser deg forbi å sitte med oss nå, da er jeg død. Ja. Oi, nei! Du må dø først, hvis du stopper. Ja, da spiser du meg, da. Heldigvis er det sånn ringegreier her. Ja. Har du noen gang trykket på bjella før? Aldri. Du har aldri stoppet her. Har du gjort? Nei, aldri. Men det er ikke noe jeg har lyst til. En av bloggfri kveld, Lo, som alltid når jeg trykker. Ufrivillig bloggkveld. Hvor går vi da? Det går rett fra. Ole bare, det er snar vei! Jeg bare, ok. Nå har jeg og Ole fått nok av drikking, så nå er vi bare til byen. Jeg er full. Vi begge er fulle, men nå har vi fått Ole til å drikke vann i sånn 2 timer, fordi han ble veldig fort full. Nei, men det er fordi jeg går hangover. Jeg drekker ikke over. Det har ikke noe å si hvor full du er, men du drakk så jævlig mye i starten. Du drakk masse tequila og sånn, så det er ikke rart. Jeg er blandet mellom øl og sprit. Er vi på vei til sentrum, og Ole vil på gaybar, mens jeg vil ikke på gaybar. Jeg vil ha sex. Så vi må se egentlig. Åja, det bare løper da. Åja. Ole, ja, ok, jeg går rundt. Ja, lag snøengel, du. Nei, nei, Ole, ikke lag snøengel. Da blir du våt. Ikke gjør det, please. Bra. Jeg vil ikke ansvare for at du skal holde deg tørre og varm og sånn. Det gidder jeg ikke, faen. Ja, men jeg skal hjem og bli pleia i morgen, uansett. Ja, du skal hjem til Karme i morgen. Tenk at vi ikke ses før den 4. januar. Det er ikke så lenge til det. Hver 2 uker. 14 dager. Unnskyld meg. Har vi gått uten hverandre i 14 dager siden vi ble kjent? Ja. 14 dager? Ja. Jeg kom jo til Karmøy i sommer. Nei, men jeg tenkte på Danvik så var det... Jo, jo, men Danvik, da var vi ikke så gode venner da. Nei. Som det vi var... Det sa vi ikke hverandre på 14 dager. Eller jo. I fjor høst så var... Kunne det gå en måned før vi var vekk. Ja, ikke sant. Men da hadde vi ikke fått det gode vennskapet. Det er nå det siste året vi har fått det beste vennskapet vi har. Nå er vi i hvert fall bare til trikken, og så vil vi se hvor vi ender opp igjen. Jeg elsker. Hjemme i senga mi. Men du skulle få med deg en dude hjem.
Denne parkeringshuset er historisk. Fordi det har vært noe til stedet her. Ja, ja okay. Krogstad parking. Ok. Vuggenbrygging. Grind on me. Ja vel, du må koke deg egg. Ja, etterpå. Nå er vi ferdige på byen. Vi begge to har blitt eyeballa. Jeg er klina med en. Det var veldig deilig, men han bare come with me home, only 20 minutes. Jeg bare, I'm not a whore, you fucking idiot. Ja, men vet du på jenta, jeg kan hette å drikke på det. Hun var kjempesøt. Og så lot du meg betale inngang og øl til deg. Så hadde du penger. Hallo, det var du som tilbudte deg. Jeg har ikke penger, sa du. Jeg sa ikke at jeg ikke hadde penger. Derfor venter jeg vips i julegave. Lol. Jeg ringte etter taxis da, men de bare, det tar 20 minutter. Jeg bare, jeg har ikke tid til 20 minutter. Det kan hende det tar 10 minutter. Jeg bare, ok. Og så kan jeg ikke vente på taxi. Så nå står jeg med Ola på Narvesen, og så skal jeg være med han hjem. Så sover jeg bare på sofaen. Så jeg sitter og småspiser på maksmaten min, men den snart tom nå. Jeg er veldig sånn her, når jeg bestiller. Ja, Ole drar jo til Karmøy i morgen. Så da får vi litt quality time. Har du kost deg deg? Selv om jeg dratt ned på straight bar. Det var mange som eyeballet meg og Ole, men vi er så jævlig kresne. Denne poppen var litt kvalmere så lenge. Men du har jo spist hele greia. Den er jo helt tom. Men jeg går og kjøper meg snus, for det trenger jeg. Men vi hadde en ganske vellykka kveld, Ole. Jeg koser meg jævlig vært her. Nå skal jeg stå og dusje, og så skal jeg sove. Ja. Og så vurderer jeg å se en episode av bit av vannet, men jeg vet ikke om jeg orker. Jo, men det må du gjøre. Vitamin. Da kan jeg ikke si det. Jeg hører ungen min. Hør nå. Er det kjøleskapet? Men du, Ole, før du går og dusjer, så må jeg tisse. Ja, jeg skal gå. Men jeg vil bare si godnatt. Vil du si godnatt? Natt, I love you guys. Follow me on Tuba. Men vi ses i morgen igjen uansett, Ole. Ja, I love you guys. Ok. Godnatt. Jeg må ta sånn kveldens spørsmål. Vet du, det er mange som ber meg om å sjekke halebeinet, fordi du kan gå med brekt halebein. Det er flere som har brekt halebein i flere år som går rundt med det, liksom. Ta en bit av mamma som peppa kaka. Oi. Det er mange som spør om... Nå glemte jeg hva det var. Jo, det er mange som spør om det var vondt å ta tatueringen. Og på veldig mange områder så gikk det sykt bra. Men for eksempel over den knølen her og sånn, så gikk det greit liksom den omrissen rundt, men når hun skulle skyggelegge og bare... Så gjorde det veldig vondt. Har du noen dagens spørsmål? Dagens spørsmål. Som du lurer på? Hva tid har du trengt å flytte? Skal du flytte? Hva går det? Vi skal jo bo sammen. Skal du flytte med Ole Hannes? Ja, jeg skal flytte med Ole Hannes. Hvorfor vil du flytte med Ole Hannes? Ole Hannes er min beste venn. Hva blir det YouTube-kollektiv? Blir det Paradise-kollektivet? YouTube-kollektiv? Det blir YouTube-kollektivet. Jeg skjøver leggene mine i dag, og de allerede... What the fuck? Kjenn da! Du må kjenne oppover da, den dust. Kjenner du? Hallo? Kjenn på mine! Ja, men så er du mann da. Det der kjenner jeg så mer soft ut enn jeg gjør her. Her stikker det. Hvorfor slo du deg selv? Jeg får kjenne. Det var ikke... Jeg har det nå, skal Nelly misshandle meg. God natt. God natt. Ses i morgen. See you tomorrow.